Dette meg for 23 år siden, og jeg synes nynorsk var skikkelig, skikkelig vanskelig. Det var ikke før mange, mange år senere at jeg endelig klarte å knekke koden. Og det jeg skal vise deg i denne filmen her er faktisk ganske enkelt. Du må bare lære deg å skille mellom disse to tingene. Er du også den elevtypen som stopper opp på hvert enkelt ord som du synes er vanskelig når du skriver på nynorsk? Altså du stopper opp, begynner å lure, er dette riktig? Du slår opp i ordbok, begynner å tenke grammatikk. Det er i hvert fall veldig vanlig. Og hva skjer da? Jo, innholdet i teksten blir som regel ikke spesielt bra. Det er skikkelig, skikkelig vanskelig å skrive gode tekster når du hele tiden skal være opptatt av grammatikk og rettskriving. Det du heller bør lære deg, det er å skille mellom to modus. Jeg kaller det for rulling og retting. Å rulle, det er å skrive uten å tenke så mye på språket og rettskriving. Mens å rette, det er å stoppe opp og se over språket i teksten. Når vi skriver, særlig på sidemålet vårt, så veksler vi hele tiden mellom rulling og retting. Problemet til mange elever er at de veksler mellom å rulle og rette alt for ofte. Rulle, rette, rulle, rette, rulle, rette. Hva er problemet med det? Det som skjer er at man ikke kommer i flyt, man klarer ikke å tenke på innholdet i teksten. Når du ruller, så er det innholdet i teksten som er det viktige. For det viktigste er jo at du skriver en god tekst som svarer på oppgaven. Her kan du bruke alle nynorskord som du kan. Og noen steder så er det til og med greit å gjette litt. Bare ikke tenk så mye på språket. Fokuser på innholdet, og så er det først senere at vi skal se på språket. Det gjør vi når vi retter. Det jeg liker å gjøre, det er å skrive et avsnitt ferdig. Her er jeg i rullemodus. Så etter at jeg har skrevet litt, og kanskje ikke kommer på mer å skrive, så skifter jeg modus til retting. Og så går jeg litt fram og tilbake på den måten. Og det varierer jo litt hva som funker. Dette her funker for meg. Du må finne ut hva som funker for deg. Men generelt så er det ikke en god idé å stoppe opp på hvert enkelt ord som du synes er vanskelig. Gå videre, eller så kommer du ikke i flyt, og du klarer ikke å tenke på innholdet. For å produsere ordentlig gode tekster, så må du konsentrere deg om innholdet i lengre strekk. Men når du i rettemodus, da kan du bruke alt du har av hjelpemidler på å se over språket og grammatikken. Du kan bruke ordbok, du kan bruke grammatikkregler. Det er helt opp til deg. Men prøv å lære deg en del ord utenat, sånn at du kan bruke dem når du ruller, når du i rullemodus. Jeg har faktisk laget et spill som hjelper deg med å lære ord utenat. Det heter Ordstorm, og er helt gratis. Her får du 2 minutter på å oversette vanlige ord fra bokmål til nynorsk. Og husk at mange av ordene er like på begge målformer. Etter hver runde så får du en rapport som viser hvilke ord du klarte og hvilke du må jobbe mer med. Her i norsktimen dekker vi emner som er viktige i norskfaget for ungdomstrinn og videregående. Ta gjerne en titt på flere av filmene våre. Vi prøver å forklare norskfaglige emner så godt vi kan, sånn at det blir litt enklere for deg som elev. Og du? Har du noen innspill, eller spørsmål, eller forslag til filmer som vi skal lage, skriv til oss i kommentarfeltet.